Lauda Maria som tok førsteplass i går på 200 meter foran Kristina Pedersen. Det er Lauda Maria som har hentet i sykdommen da NM-damene sist sommer kom veldig fint tilbake. Representerer nå Aschaf Peder til Dami Poseidon. Jeg har vært favoritt i denne omgjenten av Ville Davidsfjorden veldig fint siste 50 år inn i klasse som bøkker med der ut. Hun kommer opp halvveis, så er det veldig gjennom, og det er Odermann-Jensen som ringer Davidsen. 36, det er hendret der jeg skiller disse, og så skal vi se på jentungen. Vi så at Ville Davidsen var veldig dyktig i siste 50 år i dag. Nå er det Odermann-Jensen i Siljan som virker sterkest av disse jentene. Kommer tett på Tøve her, så kommer Kristina Pedersen også rimelig bra. Men er det hurtig nok? Det er fremdeles Oda, og nå er det 10 centimeter for Oda Marie Siljan, og så er det Island, og timingen er det. Så vi vil avgjøre